Fulte je prvýkrát. Deres kontinuerli og allsidig støtte av våre aktiviteter har vedvart i 19 år. Og neste år vil det bli 20 års jubileum av samarbeidet. Tro på meg. For fagforeningene i næringsmiddelindustrien er det veldig verdifullt samarbeid. Dere har lært oss mye i kollektive forhandlinger. Vi har lært å føre sosial dialog. Dere har støttet oss gjennom alle våre politiske jordskjelv, som forekommer ganske ofte i Slovakia. Det er 15 år siden at jeg sto på denne talerstolen for første gang som forbundets leder. Úžasne veľa sa za tie roky zmenilo. Prežili sme divokú privatizáciu národného hospodárstva, všetok majetok prešiel do súkromných rúk, jednoduchí ľudia, občania, schudobneli. Prežili sme vstup do Európskej únie, dostali sme možnosť slobodne cestovať, podnikať, poznáme silu voľného pohybu tovarov a služieb, no opäť sme mierne schudobneli. Keď som vám, delegátom zjazdu pred 4 rokmi, hovorila, že na Slovensku je takmer 12% nezamestnanosť, bolo to hrozivé číslo. Dnes je nezamestnanosť 14,7 a stále má narastajúci trend. Utrúli mi je har endreca jenom orene. Vík jenom en vil privatisering av nasjonalekonomien, og nesten all statlig eiendom gikk over til private hender. Borgere, vanlige mennesker ble fattigere. Vi har overlevd inntreden inn i EU og fikk anledning til å reise fritt, drive næring. Vi fikk kjenne makten av fri flyt av varer og tjenester, og igjen har vi blitt fattigere. Da jeg for 4 år siden fortalte til dere at i Slovakia er det nesten 12% arbeidsledighet og svært lavt inntektsnivå til et verdig liv til folk, var det for meg i det minste ubehagelig. I dag er virkeligheten enda verre. Ledigheten ligger på truende 14,7% med økende trend. Najviac nezamestnaných je práve medzi mladými ľuďmi do 29 rokov. Slovenská ekonomika je veľmi naviazaná na automobilový priemysel a naše potravinárstvo a poľnohospodárstvo sa otriasa v základoch. Pulty potravinových obchodov sú plné dovezených tovarov zo zahraničia. Máme jogurty, syry, chlieb, meso, všetko je dovezené zo zahraničia a základný potravinársky priemysel má veľmi, veľmi vážne trhliny. De fleste arbeidsledige er nettopp blant unge under 29 år. Jeg har hoppet over en liten avsnitt, beklager. Utrolig mye har endret seg gjennom årene, gjennom den privatiseringen, etc. Nå det er 14,7% arbeidsledighet. De fleste arbeidsledige er nettopp blant unge under 29 år. Den slovakiske økonomien er altfor avhengig av bilindustrien og tradisjonelle næringer som jordbruk, og for oss den viktige matproduksjonen går på et smell som vanskelig vil kunne legges, helbredes. Vårt land har mistet matsevneforsyning. Butikkenes hyller er fulle av importerte varer, av ost, brød, melk, yoghurt, kjøtt og alle basismatvarer. Dôsledkom otvorenej ekonomiky je zatváranie veľkých potravinárskych podnikov na Slovensku. Zatváranie podnikov, čo má veľký vplyv na pokles členskej základne odborového zväzu potravinárov. Dette resultere i stadig nedleggelser av store næringsmiddelkonserner. Dette har negativ innvirkning på nedgangen i medlemskap i den slovakiske republikens næringsmiddelarbeidernes forbund, hvor vi registrerte et voldsomt tap. Vi klarer å få ca. 170 nye medlemmer per år, men taper 2000 medlemmer gjennom nedleggelser. Vynakladáme mimoriadne úsilie na získavanie nových členov, ale nové formy práce, ako sú krátkodobé úväzky, dohody alebo agentúrne zamestnávanie, nedovoluje vznikať odborovým organizáciám a získavať tam nových členov. Na Slovensku je 1200 personálnych agentúr, ktoré nieže pomáhajú členom alebo zamestnancom v potravinárskom priemysle, skôr ich okrádajú. Vi jobber iherdig for å opprettholde medlemskap og tiltrekke oss nye medlemmer, dog med minimal suksess i forhold til markedets makt og åpen markedsøkonomi.
Nye arbeidsformer, korttidskontrakter, avtaler eller arbeid gjennom agenturer ikke gir anledning til etablering av fagforeninger i bedrifter. I det lille Slovakia er det registrert flere enn 1200 rekrutteringsbyråer, de fleste av dem uten god kredit, dessverre, det som resulterer til slutt til bestjeling av de ansatte. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi v prvom rade vysloviť veľké a úprimné poďakovanie za informáciu, ktorú odborový zväz potravinárov Slovenskej republiky dostal, kde vedenie NNN nám pomohlo dostať sa k informáciám a uchádzať sa o norské prostriedky z inovačného grantu. Takmer po ročnej vytrvalej práce mojej kolegyni Eriky, ktorú viacerí poznáte, sa nám podarilo tieto myšlienky preniesť na papier a boli sme úspešní v projektovej práci. Ere de damer og herr, ere de formann, tillat meg uttrykke en stor takk for informasjon som vi fikk fra NNNs lederskap ved et personlig møte i Bratislava i desember 2011. Det var informasjon om muligheten til å søke midler fra den norske innovasjonsgrantordningen. Nesten ett år med hard arbeid og stor innsats av min kollega Erika, som de flere av dere kjenner, har brakt oss betydelig suksess. Odborový zväz potravinárov Slovenskej republiky bol úspešný v projektových aktivitách a inovačný fond nám poskytol 22 500 eur na vzdelávanie našich členov v potravinárskom priemysle. Je to pre nás obrovská výzva, obrovská česť, že zo 127 podaných projektov my sme boli medzi úspešnými. Den slovakisk republikens næringsmiddelarbeidernes forbund har lyktes i projektaktivitetene, og den norske innovasjonsgrantordningen har gitt oss 22 500 euro til prosjektet, siterer, opplæring og kapasitetbygging av arbeidstakernes representanter i næringsmiddelindustrien. Det er for oss en stor utfordring og ære av at 127 innsendte prosjekter i Slovakia har 8 vært vellykket, og vi havnet blant disse. K tomuto úspechu nám gratuloval aj norský ataše na Slovensku, norský projektový tím. A ja vás pri tejto príležitosti, vážený pán predseda a vážené predsedníctvo NNN, pozývam, aby ste aj vy boli súčasťou našich projektových aktivít, aby sme tento úspech, ktorý sme dosiahli, máme vďaka vám. Osud den norske chargé d'affaires i Slovakia, herr Van Rees Rutler, har gratulert oss med denne suksessen. Prosjektgruppen og jeg vil benytte anledning, kjære formann og formannskapet i NNN, til å invitere dere til å delta i våre prosjektaktiviteter. Denne suksessen har vi oppnått takket være dere. Napriek zložitej ekonomickej situácii sa nevzdávame, máme plné ruky práce, spolupracujeme s politickou stranou sociálna demokracia, vyjednávame kolektívne zmluvy a máme veľmi dobrú prácu s vami, s partnerskými zahraničnými zväzmi. Til tross av vanskelig økonomisk situasjon og sosiale situasjon i Slovakia, vi gir ikke opp. Vi jobber for fullt. Vi samarbeider med den regjeringen og sosialdemokrati, forhandler tariffavtaler. Vi har svært godt samarbeid med partnerforbund i utlandet, men leter hovedsakelig etter ny plass for de ansattes representanter i dette EU-landet i endring. Zo srdca vám ďakujeme na pozvanie tento veľkolepý zjazd NNN, za všetkú pomoc, ktorú nám NNN poskytuje. Želám úspešné rokovanie zjazdu a správne rozhodnutia. Sme šťastní, že sme priatelia. Jaj takker, av mi djerte for invitasjon til dette spektakulære NNNs landsmøte og for all hjelp som vi fikk fra NNN. Jeg ønsker landsmøtet suksessfulle debatter og gode beslutninger. Vi er glade at vi har dere som venner. Ďakujem. Vi takker. Hjertelig takk til deg, Magdalena. Så har vi en hilsen igjen, våre gode venner fra Serbia, som vi har hatt samarbeid med nå i flere år, sammen med Industrienergi. Og vi holdt på der nede noen år, og nå skal vi også få en hilsen ifra de. Og
Navnet til presidenten her nede, det Slavko Blasavljevic på GS Putt Serbia. Vær så god, Slavko. Dragi prijatelji, posebno mi je čast što mogu da pozdravim sve delegate kongresa, vaše goste i mog brata Jana Egila, u svoje ime i u ime sindikalne porodice Nezavisnost, koja se zalaže za vrednosti koje vi u svojoj zemlji negujete, sa vizijom da Srbija bude slobodna, demokratska, ekonomski razvijena, u međunarodnoj zajednici poznata, poštovana, evropska Srbija sa najvišim stepenom razvijenosti pojedinačnih kolektivnih sloboda i prava, ali isto tako visokim nivom svesti i spremnosti za preuzimanje odgovornosti za sopstveni razvoj. Kjære venner, det meg en stor ære å kunne si noen ord til alle dere her, delegater på landsmøtet, alle gjester og broren min Jan Egil, på vegne av meg selv og på vegne av forbundsfamilien Nezavisnost, som jobber for de verdiene som også dere har her i landet pleier, med en visjon om at Serbia vil bli et land som et fritt, demokratisk og økonomisk utviklet og anerkjent av verdenssamfunnet som et respektert europeisk land. Et land med høyt utviklete individuelle og kollektive friheter og rettigheter. Samtidig et land med en høyt utviklet bevissthet og beredskap for å overta ansvaret for egen utvikling. Saradnja sa vama je pobogla, posebno u teškom periodu razvoja. Granski sindikat Put Nezavisnost, kada se u Srbiji sprovodila katastrofalna privatizacija, na štetu velikog broja zaposlenih i privrede u celini. Otpušten je ogroman broj radnika, pa smo izgubili veliki broj članova, ali vaša podrška je stigla u najkritičnijem periodu razvoja naše sindikata. Uspeli smo da opstanemo i ostvarimo blagi rast koji garantuje budućnost našem relativno mladom sindikatu, koji postoji dve decenije. Vaše ogromno iskustvo i delovanje sa uspešnim rezultatima u ostvarivanju većih zarada i boljih bezbednih uslova rada nam pokazuje da svako društvo može uspešno da funkcioniše jedino ako stavlja u prvi plan radnika, a ne profit. Mora se srušiti mit o slobodnom tržištu. Samarbeidet med dere har hjulpet oss spesielt i den vanskelige utviklingsperioden av GS Put Nezavisnost, da en katastrofal privatiseringsprosess ble gjennomført i Serbia, til ulempe for en stort antall ansatte og næringslivet generelt. Et enormt antall arbeidere ble sagt opp, og vi mistet et stort antall medlemmer. Men deres støtte kom i en utviklingsperiode som var mest kritisk for vårt fagforbund. Vi klarte å overleve og få en liten vekst som garanterer fremtiden til vårt forholdsvis unge fagforbund. Vi har eksistert i kun 20 år. Deres store erfaring og arbeide som har ført til vellykkede resultater i form av høyere lønn og bedre og sikrere arbeidsforhold viser oss at et hvert samfunn kan fungere vellykket kun dersom arbeideren og ikke profitten står fremst. Myten om et fritt marked må endelig brytes ned. O rezultatima i principima na osnovu kojih deluje NNN, ovaj mladolik, energični 90-godišnjak, saznali smo mnogo. Jedan od osnovnih sindikalnih principa, solidarnost, NNN jasno iskazuje kroz sada već konstantnu saradnju sa srodnim sindikatima u svetu, kojima je potrebna podrška da bi postali dovoljno jaki da zaštite interese radnika u svojim zemljama. Kao predsednik jednog od tih mladih sindikata, u ime članova Granskog sindikata Put Nezavisnost, čije vam pozdrave i najljepše želje prenosim, zahvaljujem se kolegama iz Norveške, jer ste omogućili da naučimo puno iz vašeg iskustva, osnažili naše napore, da razvijemo i edukujemo naše regionalne strukture kako bismo ostvarili državni razvoj, održivi razvoj u ovim teškim vremenima za sindikalni pokret u Srbiji. Vaša solidarnost nas obavezuje da budemo istrajniji i da u svakoj prilici istu tu solidarnost pokažemo kroz saradnju sa sindikalnim organizacijama kojima će naša podrška biti potrebna. Vi har lært mye om resultatene og prinsippene som danner grunnlaget for arbeidet til NNN, denne ungdomlige og energiske 90-åringen. NNN etterlever klart et av de grunnleggende forbundsprinsippene, solidaritet. NNN har gjennom et fast samarbeid med søsterforbund verden over og med de som har behov for støtte for å kunne utvikle tilstrekkelige krefter for å beskytte arbeidernes interesser i sine respektive land.
Som leder av et av de unge fagforbundene overbringer jeg hilsener fra medlemmene i GS Pot Nezavisnost. Og de beste ønsker og takker våre kollegaer i Norge for at dere gjorde det mulig for oss å lære mye av deres erfaringer. For at dere styrker våre bestrebelser for å utvikle og utdanne våre regionale strukturer. Slik at vi kan oppnå en bærekraftig utvikling i disse vanskelige tider for fagbevegelsen i Serbia. Deres solidaritet forplikter oss til å stå på og vise den samme solidaritet ved alle anledninger gjennom samarbeid med fagorganisasjoner som vil trenge vår støtte. Na kraju koristim priliku da se izvinim našoj braći Janu Egilu, Šelu, a ne mogu da zaboravim ni mog brata Arida Oliversena, jer su pri svakoj posjeti Srbiji morali naporno da rade i učestvuju u različitim aktivnostima, kao što su sastanci sa rukovodstvom Granskog sindikata Put Nezavisnost, sastanci sa regionalnim koordinatorima, aktivistima i članima sindikata, posete preduzeća, sastanci sa direktorima preduzeća, razgovori sa radnicima, prilikom obilaska pogona, posebno moram istaći njihovo prisustvo javnom protestu konferenciji za medije ispred fabrike ulja, kao i izjave predsjednika Jana koja je prenela većina štampanih medija u Srbiji. Til slutt ønsker jeg å benytte anledningen til å be våre brødre Jan Egil, Kjell og ikke minst Aril Oliversen om unnskyldning. For de har vært, hver gang de har vært på besøk i Serbia måtte de jobbe hardt og delta i forskjellige aktiviteter. Deriblant møter med ledelsen i GS Put Nezavisnost, møter med fagforbundets regionale koordinatorer, aktivister, medlemmer, møter, besøk i bedrifter, møter med bedriftsdirektører, samtaler med arbeiderne under besøk i produksjonen. Spesielt ønsker jeg å fremheve at de var med på en offentlig protest og en pressekonferanse foran matoljefabrikken vår. Og ikke minst de uttalelsene presidenten Jan Egil kom med, som de fleste serbiske avisene har gjengitt. Zahvaljujem se predsedavajućim jer mi je pružio priliku da pozdravim učesnike skupa. Predsedavajućim delegatima želim uspješan rad i pametne odluke na ovom kongresu. Jeg takker formannen og formannskapet og benytter anledningen til å, at jeg fikk lov til å få anledning til å rette noen ord til deltakerne på landsmøtet. Jeg ønsker konferansens formann og deltakerne lykke til videre og at dere kommer med kloke avgjørelser. Jeg želim da uruči mali poklon Janu. Jeg ønsker to je sat koji ne može da nas vrati nazad, ali je sat koji može da stane, ali mi ćemo napuniti baterije i ići napred u bolju budućnost. Jeg ønsker til slutt å overrekke en liten gave til Jan Egil. Det er en klokke som ikke kan føre oss bakover i tid, men den kan stoppe. Men allikevel så kan vi sette inn nye batterier og dermed gå videre framover til en bedre framtid. Vi får bare si tusen takk for hilsningen, og så får vi hive klokka opp på veggen på kontoret. Takk.